Kun 50 dager før fotball-VM skal arrangeres her, i Rio de Janeiro, står området rundt byens ikoniske strand, Copacabana, i flammer etter voldsomme opptøyer. Rasende innbyggere tok tirsdag kveld til gatene for å protestere, etter at en 25 år gammel danser angivelig ble mishandlet og drept av politiet. Demonstrantene ved den populære stranden satte opp barrikader og sperret av hovedveiene. Og øyenvitner forteller om skuddvekslinger og eksplosjoner i området. Minst en person skal ha blitt skutt og drept under opptøyene. Det har vært flere demonstrasjoner under opptakten til fotball-VM i Brasil. Et arrangement som møter stadig voksende motstand i befolkningen.